Neste opp er Emilie Marlowe, og hun skal fremføre låten Parasitt. Og dette er en helt splitter ny låt, og det blir sluppet nå på fredag, sist fredag. Så velkommen opp, Emilie Marlowe! Hva var det med deg som gjorde at jeg mistet pusten da våre blikk møttes for første gang? Og hva var det med deg som gjorde at jeg svevde på en rosa sky av lykke hver gang vi hang? Så da du sa det aldri kunne bli oss to, knøt jeg mine sko og tok med mitt knuste hjerte og dro. Ja, det var i hvert fall det jeg lot deg tro. Men baby, hvis du kikker ut av ditt vindu i kveld, så vil du se mitt ville blikk som søker ditt i en baketre. Jeg følger med på alt du gjør, du vet ikke selv akkurat nå. Men baby, jeg vil aldri la deg gå. Hva var det med deg som gjorde at jeg la bort alt jeg holdt på med for å passe på at ingen andre damer tok deg fra meg? Ikke la den bitchen komme nærmere. Nei, du vet jeg skyter hvis jeg må. Så baby, hvis du kikker ut av ditt vindu i kveld, så vil du se mitt ville blikk som søker ditt i en baketre. Jeg følger med på alt du gjør. Mitt ville blikk som søker ditt i en baketre. Jeg føler